Trenger du å ha jodtabletter hjemme? Basert på det jeg vet om dere allerede, så vil jeg si nei, antageligvis ikke. Men vent og hør på det jeg har å si, fordi det er enkelte blant dere som absolutt bør ha jodtabletter hjemme i beredskap. Gjør dere klare til et lite dypdykk i et ganske interessant og spennende tema. La meg starte videoen ved å markere sterk solidaritet med det ukrainske folket. Den konflikten som pågår nå, den håper jeg bare avsluttes så raskt som mulig, fordi den er skadelig for alle involverte parter. Det er helt forferdelig det som foregår nå. Ok, over til dagens tema. Dere har sikkert sett på nyhetene at jodtabletter har blitt utsolgt fra en del apoteker, fordi folk har strømmet til for å hamstre jodtabletter. Og grunnen til at de har gjort det, det er jo fordi det foreligger en anbefaling fra myndighetenes side om at hvis det skjer en atomhendelse, en atomulykke lokalt i nærheten av der du bor, så er det en anbefaling om å ta jodtabletter og holde deg innendørs i 2 dager. Vi kommer straks tilbake til denne anbefalingen her. Men først, hva er egentlig greia med jod? For å forstå det så må vi ta en liten time i fysiologi. Her på halsen så har du en hormonkjertel som heter skjoldbruskkjertelen, eller tiroidea på fagspråket. Og denne kjertelen her er involvert i kroppens stoffskifte, metabolisme. Og denne kjertelen er også veldig sensitiv for jod. Det betyr at når du får i deg jod, for eksempel gjennom maten eller salt som inneholder jod for eksempel, så går det inn i blodbanen, og ganske raskt så finner det sin plass i skjoldbruskkjertelen, fordi der har det en funksjon. Så skjoldbruskkjertelen, den er som en slags magnet for jod. Hvis det skjer en atomhendelse, en atomulykke i nærheten av deg, så er det en viss fare for at du kan få i deg radioaktivt jod. Og det som da vil skje er at dette radioaktive jodet vil raskt finne veien til skjoldbruskkjertelen din, og så vil det binde seg til kjertelen, og så har du da radioaktivt materiale i skjoldbruskkjertelen som kan ligge der og skade cellene, skade DNA og genene inn i cellene, og det kan hos noen øke risikoen for å utvikle kreft i skjoldbruskkjertelen. Så grunnen til at man skal ta jodtabletter ved en lokal atomhendelse, det er at da vil dette vanlige jodet fra disse tablettene gå inn i kroppen, binde seg til tiroidea, skjoldbruskkjertelen din, og rett og slett mette kjertelen med vanlig jod, slik at det ikke lenger er noen plass for radioaktivt jod. Så selv om du får i deg radioaktivt jod inn i kroppen, og det kommer frem til skjoldbruskkjertelen din, så vil ikke det klare å binde seg, fordi denne kjertelen allerede er mettet med vanlig jod. Og sånn sett så blir du da beskyttet mot mulig kreft i skjoldbruskkjertelen. Men så er spørsmålet, hvem er det som skal ha slik beskyttelse mot en eventuell risiko for kreft i skjoldbruskkjertelen? For det første, bare fordi at noe kan øke risikoen for kreft, betyr ikke nødvendigvis at alle som utsettes eller eksponeres for radioaktivt jod vil få kreft i skjoldbruskkjertelen. Faktisk så bruker vi radioaktivt jod som medisinsk behandling her på dette sykehuset her også. Det er jo en del pasienter som har en overaktiv skjoldbruskkjertel og produserer veldig mye hormoner. Da kan det hende at vi må gi dem radioaktivt jod som da kan gå inn og slå ut kjertelen, rett og slett destruere deler av kjertelen for å dempe aktiviteten. Det er klart, det er jo da i en helt annen form, og det er under kontrollerte former, men likevel. Når veldig mange utsettes for radioaktivt jod, for eksempel ved en lokal atomulykke, så vil jo selvfølgelig noen kunne utvikle kreft. Og de som er mest utsatt, det er barn under 18 år, samt gravide og ammende kvinner. Det er de som først og fremst trenger beskyttelse med jodtabletter dersom det skjer en lokal atomulykke. Iblant så kan man også vurdere å gi det til voksne mennesker mellom 18 og 40 år, spesielt hvis det har vært meget store lokale utslipp av radioaktivt jod. Mens de over 40 år, de trenger aldri jodtabletter for å beskytte seg mot den type kreft. Og det vet vi utifra erfaringer fra tidligere atomulykker, at folk som er over 40 år, selv om de utsettes for radioaktivt jod, så utvikler ikke de kreft i skjoldbruskkjertelen. Ok, men
så det viktig å ha klart for seg at jod, det ikke noen magisk kule mot stråleskader ved lokale atomulykker. En atomulykke, det vil jo da kunne frigjøre mange forskjellige typer skadelige stoffer for mennesker og dyr. Ulike typer radioaktive stoffer også. Og jodtabletter, de gir kun en beskyttelse mot eventuell risiko for kreft i skjoldbruskkjerten grunnet radioaktivt jod. Ikke alle de andre tingene som kan forekomme ved en atomulykke. Det viktigste ved en atomulykke i nærheten av deg, det faktisk å holde seg inndørs, fordi det gir faktisk en viss beskyttelse mot stråleskader. Ok, så langt i denne videoen her, så har jeg brukt uttrykket lokal atomhendelse, lokal atomulykke, eller en atomulykke i nærheten av deg. Og det det en god grunn til. For jodtabletter vil kun kunne ha beskyttelse mot risiko for skjoldbruskkjertelkreft, umiddelbart i dagene etter en atomulykke, dersom den skjer i nærheten av deg. Hvis vi nå for eksempel antar at Russland dropper atombomber på Ukraina, Gud forbi måtte det aldri skje, fordi det ville vært helt, helt forferdelig, men la oss anta at det skjer, så vil ikke radioaktivt jod fra en slik atombombing medføre noen risiko for oss som her i Norge. Det kan selvfølgelig være andre langtidseffekter, fordi stråling kan jo reise over store områder ved hjelp av vær og vind. Det kan hende at vi får påvirkning her i Norge over altså flere år senere i forbindelse med matproduksjon, eller at det kan ha skadelige effekter på DNA og den type ting. Men da snakker ikke vi lenger om de umiddelbare farene fra radioaktivt jod som jodtabletter ment å beskytte mot. Da det helt andre effekter av stråling, helt andre skader, og det også da helt andre tiltak og forebygging som gjelder i en slik situasjon. Men hvis det derimot skjer en atomhendelse her i Norge, i nærheten av der du bor, så kan det selvfølgelig være viktig å gi beskyttelse med jodtabletter til barn, til gravide og til ammende kvinner. Men igjen, kun for å senke risikoen for kreft i skjoldbruskkjertelen, ikke for å beskytte mot alle de andre skadelige effektene av stråling. For de andre radioaktive stoffene ved en slik ulykke, så det faktisk viktigst å være inndørs i et par dager, fordi etter noen dager så har strålemengden avtatt såpass mye at det ikke lenger like stor risiko for å få noe skade av det. Ok, så for å oppsummere helt på slutten her da. Nummer 1. Jodtabletter beskytter kun mot skjoldbruskkjertelkreft grunnet radioaktivt jod. Nummer 2. Jodtabletter beskytter ikke andre organer mot kreft. Nummer 3. Jodtabletter beskytter ikke mot andre radioaktive stoffer. Nummer 4. Jodtabletter ikke nødvendige for oss i Norge ved atomhendelser nedover i Europa. Nummer 5. Jodtabletter kun nødvendige ved lokale atomhendelser og lokale atomulykker. Nummer 6. Jodtabletter skal brukes av barn under 18 år, samt av gravide og ammende kvinner. Noen ganger så kan også mennesker mellom 18 og 40 år anbefales jodtabletter hvis det har vært svært store utslipp av radioaktivt jod i nærheten av der du bor. Og nummer 7. De som over 40 år, de trenger aldri jodtabletter, fordi de har rett og slett ikke forhøyet risiko for å utvikle skjoldbruskkjertelkreft når de eksponeres for radioaktivt jod. Ok, det var det jeg hadde å si om den saken her. Har du noen spørsmål? Still de i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å svare de underveis. Takk for at du så på. Vi ses igjen en annen dag, og la oss inderlig håpe at vi får fred i verden.